Yeah, there are, no worries. No, okay. So you can run. You can run Saren, and then Ryze charges some rando, and then whoops. It's not magical, you don't get bonus, they still die. Horribly. They're immune to non-magic. No. They're not controlled, yeah. So they cannot be harmed by normal attacks. No, you don't need another chair. I'm gonna steal this chair for 2 minutes. Range short make sound, so neat bass. What's his thing? Man, positioning wise. Yeah, man. How the fuck do you big spell the nigga? Denny, D-E-N-N-Y. I wanted to write the Negra, but sure. Warwick. I'm not writing Warwick, but the Negra one. Well, actually, I'll still take the stop part because even if it is too late,
it's so many of your objectives. No, okay. Russell, yeah. Did you take that one? I already did. You already did. Yeah. Okay. Yeah. I'm ready as you are. If you want to start deploying. Ah, yes, that lunted laser clearly on one person. On aim, a T or an L range people, nipples? Yep. Oh, you don't have any actually I'll shoot it towards you and another again. Sorry? Q2 på skudd hans. 21. 21. Første heksen går occultation her. Yeah, you got two units of warrior for one. I just want you to have a right? Have any control? Oh, yeah. I know any control. All the spells I don't use. Easy. Jeg bare legger en sånn inn, og så ser jeg meg fint. Og så legger vi en cloud. Objective type? Magical. I will take... Så det occultation også, vi har Inferno Machine på siste, tenker jeg. Så da det 2-2-2. Magical as well. Og så gjør vi noe annet imens. This 5 power is boostable or not? But Parasite on Dark Sun. To be fair, because you got stuff on the yes. So you got stealth. Oh, no. I don't know. I jeg tror jeg har 7 base pluss 2 på flagget. Ja, men flagg, jo, så flaggen. Jeg har 7 også pluss 2 på flagget. Ok, sant. There's no souls for your yeah. No.
i hans aura? 10. Han bare springer. Så går vi ballen. Han springer. Og resten av heksene beiner. Sånn, så da var det inferno på den occultation der. Og cloud. Ja, jeg finner tokens. Vær så god. Spiller du Colvin, Sverre? Det oppe, oppe er det oppe. Oppe? Ja. Spiller du Colvin, eller? Nei. Kan jeg låne token, Colvin tokens? So standard, as a standard, you have magic weapons on the right hand. Has nothing. Yes, I think magical claws. Unfortunately, not. That would help in the matchup. So almost no. That attack can fight. Magical weapons. You know what? Why not? Why risk? Just, I can't really get out of here, to be honest. But if I just like run a wall of shit, and then next turn just like move the barrier, and that one, charge range. Yeah. Oh yeah. Seriously.
There's so much to live for. That razor wave. It's on. One is there, one is there. So that's 4 points. Two, three. Mange kvapen til hans. Ja. Den har vi til. So that is oh Jesus, sorry, my bad. Never mind. Never mind. Har du noen gang hatt to fokus på, på Striders etter Patrick 2 noen gang? Ja. Det har hent, dæven. Så de var immune mot sånt. One is here and the other one. Okay. Oh, right. Den trøtter 8,5. 9! Reenreach! Det blir en prosent, ja. Ja, men jeg har juksa hele tiden. Ja da. Speed 5, en reach. Ja. Ja, det vil de sverden har to, så burde de øksene også være to. Altså. Ja. Six or five? Five, but six from. So I think that's a missed one. For two. Teleport for two. Okay. Camping three. Okay. Han kör. Han kör sådär. Ja. Han har en annen også, ikke sant? Sorry. Han har en inch reach, han har. Ja. Eller nei, han kan ikke gjøre det først. Da det den som magisk, for den effektiv. For det bare første er ut. Ja, det var første tekken. Ja. Kan han skjuta? Nej, han kan förmodligen inte skjuta innan han gör miljö. Pass på bordet. Pass på ditt böj. Du böjer bordet när du lener dig på det sånt. Ja, vad bra. Har du inte något bord? Okej. Yeah. Well, at least you got 4 inch reach to stop me randomly counting. Yep. Everyone else can. Yes. Put it this. If you're running, lips. Yep. The lips first. So, party. Okay. Tre I appen. Ja. På benen opp. Ja. En. Ja. Sånn at det er det. Ja, også engine. Motorskala. Ja, så det all fem, ikke sant? Bare 15. Ja. Åtta. Ja. Det en god start. Andre har skottet på han. Ja. Motor. Ja. Ser som en hit, det. Lips. Tre lips.
Yeah. En, två, är det? Jo, det är nog han. En, två, tre. Yep. Så, ja. Ja. De er, tette 12, ja. Speed, så so you reach 2. Ja. Ja. Vi kan kjøre heavy. Ja. Control accelerator. Ja. Take one. Ja. Coward! Men da... Ja. Magic weapons? Ja. We have maximum threat range 13, right? We do that. Biggies? Bigger? Yep. Yep, for your red 6. Yep. Yep. How 15, so 5? 7. 2 so long, plus 1, so 3. Yeah. Anders skal fylle. Ja. Treffer. 4 pluss 3, 7. Hvor mye kvar? Han har... Skal vi se... 8 igjen. Så en god roll. Så skal vi starte. Ja. Ja. Just han. Det var future side. En skade. Alright, da tar vi det da. Men ja, vi bostar den också. Skålskade. Han dör inte på average på en tur. Nej, jag vet. Men det är värt att få in skada på. Skjuter höger sidan på han. Ja, du är en spem, ikk sant? Ja, ja, bra. Träffar. Han har 14. Ja, 8 och 8. Ingenting. Yep. So. Yeah.
Put on. Yep. Yeah. Lips. Yeah. Lips. And what? Yep. That's a good idea. So, for you. Yeah. For you. Yeah. No. For hand, so up for the potatoes. Up to you. Nick. Anders got it for hand. Yeah. Alan up down. Yep. Lips. Carter tjeneste. Tartus, så Tartus. Oppsyn på han. En. En skal da. Og han der. Ja. Så ingen feed, nei. Så da blir det jo hardt det her. Du feeder ikke? Nei? Så jeg får inn alt I wallen. Han tatt vel 11. Altså, han ja, det var 11, ja. Sant det, sorry. Så du målte 11 ut av han, eller? Eller... akkurat dine, ikke? Skal vi se, vi gjør det hvis jeg legger den langs bakken. Vi må, kan vi flytte den? Ja, med en millimeter ute. Du sikker? Ja, nei, kan wiggle, kan jeg ikke, så da den ute. Den lå. Ja. Ja, ja. Det blir ikke alt, da. Nei, men vi skal nok klare å sette en dent I ham litt uavhengig. Det gjør han. This leader is out of 24, okay? Skal vi se. Så, 9 fokus. Tre. Så 3-4 engine. Starteren fra speed 5, 6, 7, 8, 9, 10 er han, tror jeg bare. Så da, nei da. Nei da, med arbeid. Ah, Bane's too weak! It's just so damn slow! Ok, så prøv på Bernard Knold. Jeg har range 10 på curse. I know that Soraya says almost no boxes. The real catch is basically. Cost the tier. Okay, it comes down to I can trigger one right to war. Oh, that is my bad. Possibly. For eksempel, 6 om 30, ja, så det spørsmålet om jeg skal fite da. Alright, jeg tror vi ditcher den clouden. Han har rise, han kommer til å komme opp. Den går dit, så da kan vi nesten gå dit først da. Og så skal vi se, så vi har keepet inn før nå, trenger vi det. Ut av 11, 7 skudd, kan jo stente tårnet sånn, bare kommer til fortet. Så vi har keepet Infernal, og Occultation gikk ikke så dumt.
Så då står vi på det. All right. Då börjar vi flytta notes. I'll never forget. Fire for person. Den heksen fin, så vi aktiverer Helena. Hun går hit. Booster en Curse of Shadows. Ikke noe problem. Hennes aktivering ender. Han usler i benen, de får en charge rude. Og hvis jeg skal gjøre bring back, så må jeg gjøre det før jeg løper, ikke sant? Mini, hvis jeg skal gjøre minifiten, så må jeg gjøre det før jeg løper. Så da gjør vi minifiten deres. Før tilbake 3%. De må innenfor 3 av han. Og så er det anytime during unit activation, så de får gå først, men de får ikke løpe. Så de kjører bare han løper. Innenfor 5 er det vel sånn skal være, ikke sant? Ja, det er 5 lenger ned. Ja, vi bare 3 tenker jeg sikkert 6. Det ikke så viktig. Det ikke så viktig. Takk. Det er fint. Så du er 22 nå, minus 4, så 18. Shroud plus curse. Hæ? Minus 7, ja. Så det er 7 i 4. Så tror jeg hestene skal gå neste. I fuck up. It's much more chance than normal way. Så er det lengste punktet. Der omtrent. Det burde du være gud, Berge. Justin? Får du greit om jeg bare skulle sånn nytt litt, eller blir du tårnet game? Jeg hadde gjort ordentlig, så hadde jeg vært med i gang, men takk for meg. Da får du en av meg et tårn. Alright. Og så løper bare han siste. Ok. Charge attacks. Treffer, så det 15 mot minus 4 og 18, så 3. Og ikke den siste versen terningen. Så 7 i 6 her. Nummer 2, treffer. 9 i 3. Nummer 3. 6 i 6 her. Siste. 8 i 6 her. Alright, points. I don't care about points. Nei. Men Ghost løp seg? Ja. Nei, det er fint. Det er fint. Han charger. Yeah.
Treffer. Han på 15 nå. Ja, minus 3. 8 i femmeren. Takk nummer 2. Treffer. 1 i toeren. Treffer mann 7. 7 i treeren. Ja, det et skutt til. Han går. Han bare aimer, for jeg ser gjennom. Nei, jeg går. Nei, jeg må gå. Få accumulator med Bane. Booster hit. Booster damage. 14. Dø. Right. Og 4, så 10 bokser. 14, 18, minus 4, 6. Yes, han dør. Ja. Leader ahead. I would probably have a question. Yeah. If you want to, let's say, shoot them in the regular side, yeah. You have an arsenal within 5 minutes. Chicken löper hit. Ballen går dit. Hex går. Fiter. Han out. Ja, jeg har fitokken snart. Jeg har fita. Siste heksen beiner. Der. Tartan. Der. Og så klokker jeg til deg. Alright. Skal vi se, begynner fint opp. Jeg får en, ikke sant? Ja. Der går han da ikke ut på portal. Ja, nei, thanks. Yeah, it's
Time crossfire. Yep. Yeah. Did the Jarl already win or? Yeah. Somebody won, but I don't know. Okay. Who won? Horses. Ponies. Yeah. Look at my horse. Horse is amazing. Sweet lemonade, man. Sweet, sweet lemonade. Firefly shots? Yeah. This. Some of Yep. Most of it up again. Meh. Du är egentligen icke, du skyter. Nej, vänta, jag ska försöka skjuta. Det är inte så himmelig. Nej. Vad pass på att du ser på fem? Ja, jag vet inte, jag ska skjuta den. Ja, du kan skyta den. Ja. Måste stoppa på den killen. Ja, du är rakt fyra nu, ikke sant? Sex. Ja, perfekt. Treffer. Ups. Det blir lite, så det är han. Ja. Bosa för han. Ja. Ja. Kokt eller grej? Kokt eller grej? Jag gör det inte. Nej, du är kokt 7, du är plus 2, så 2 damage. Men du är 18 här inte? Ja. Så du är 12, men det är illa nog. Mm. Men det är illa nog. Ja, det är inte vengeance på den då. Du får ju vengeance på den i alla fall. Okej. Nej, just det, det är inte en attack. Ah. Learn your faction! Indeed. That's Hellfire on some random dude. Ligger en dice här, så har vi har det i appen också. Sancho. Yep. Defeats. Du är inne utanför fem. Utanför. Ja. Första på hand, handlar. Ja. Själv på hand. Han 9, ikke sant? Og 11. Ta 11, fortsatt rull damage. Han 15. Han gitt tøff i dag, han også. Rifles. Tøff. Kjøper han en lands på han. Ja, han rød. Kjøper han en lands på han. Ja. Hit. Ja. Kjøper han til. Men det er noe frem. Ja. Altså, det spiller ingen rolle. There's a start in the way.
doing your R and Phil. Yeah, no worries. No worries. Okay. Yep. Then it's two paid CPs for two, camping one. So, Hunch are written, you know? Yep. Hey, boy. But ikke incorporeal. Ja, ja, just det. Yes. Du mat 4 mot 12. Så 8 skal det. Ja, det skal holde det. Ellips. Ja. Ellips. Der. Så off. En bar. Oh, amazing ball. And there is a light. Blue one? Yeah. Oh. Hva skjedde? De har litt om junior. Da tok stormålet. Ah. Jeg skal frem med Thorn, og så reaksjonen bare take opp på seg selv, og til Arkham. Det junior. Det junior. Ja, på han. Og da tar jeg stormålet. Ja. Leaps. Han. Ingenting. Jeg har tøffet alt så far. Ja. Good time. Du må snu rundt da, så at folk ser hva du har hjemme. Ja. Easy. Skjøter fang på skutt som du tar det. Akkurat. Men akkurat nok. Bostar. Ja. Ja, fordi du på forstå. Ja. Lips. Et lips og han. Så. Nei, det går litt ikke. Jeg ser ikke, du må kolle. Hva gjorde du gjør det? Ja, det er objektivet, helt klart. Så ingenting. Nei. På 15. Så opp 3. En skade. Så 2 på han. Og så lipen. Og opp 8 på... Ja, objektivet, sorry, my bad. Ja. Han kjører. Han skal også kjøre. Han kjører til. Japp, japp. Ha det bra. Han ikke fint, så han all his mat. Takk. Det 2, ja, for jeg har fått det. Så det 4. Objektivet. Ja! Få skal jeg. Ja. Getting there. Og for 15 på her. Ja. Bostad. Jeg tenker det var en god decision. Ja. På han. Ja. Ja. Andre skapte på han. Ja. Ser du 5? Ja. Ja, ja. Det er litt. På litt. Der er det. Ja. Objektivet. He starts in the zone, so I'll just take him out. Yeah. Arna, sir. Yeah. Spray Arna. Yeah. She can go into the trench. Trepper in the ring. Or spray her. No, target the den of target. I'm in the middle. In the middle. There we go. Done. Yeah.
Yep. It doesn't matter, you can just move from around or anything. Kör en arken boll på honom. Är du inte fit, liksom? Nej. Så, och jag är 17. Nej, inte, jag är 16. 16, okej. Så kostar du? Träffar. Minus 7. Minus 7. 3. Ja. Nej. Jeg tror vi beholder Infernal, ditcher Occultation, så står vi på resten. Vengeance moves. Objektivet 13, så offen. Så fyra kvar. Så alla är i fit, ikke sant? Jag kan tänka på. Du fick med allt här, eller? Squire, är han inne på fem, eller? Squire är inne på fem. Han... Det lite längre bak, ikke? Han är nog utanför, tror jag. Ja. Så han är inne. Noen är ute. Så han är gud. Så okej. De här var går... Eller han går, han slår. Slår objektivet. Ja. Repost 3. Sånn, så da jeg på 3. Disse bare pusher. Vent litt da. Okay.
I'm going good. Hit you. So like yeah, hit back rough and hit tracks and you're going to go now. Sorry, I still have to be, but the regular is regular. Also, push with this Bane City Ultimate. Not 10. No. Nope. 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 I don't think you have a follow up until then. This is a push. Still arm 16. I'll do 18 with the end. 18 boxes, camping 1. Yeah, so that's last one. If I end here, I fit on two cavalries. Yep. One stalker. I mean, if it really not the leader, what about healing and the heal and those ones? Yeah, this one. Yeah, those ones. Yeah. You have any knockdown? Not really. No. Why do I have a pouch wall that just pouch wall and a blast? Anyways. Yeah, but she will be the. Yeah, but I can just. So, han var ute. Yep. Så hvis de får en run order, så får de ikke de reposition, ikke sant? Ja. Så da det bedre å bare gå alle for at alle switcher her. Yeah. So it's not amazing, but it's still it's an option. Og så pass på at jeg har sånn ting hvor jeg flytter meg gjennom stein og sånt. Not that I might do it, but it's just nice, you No, he's got one box. My everything. It's the same for you and for me. Three plus. I mean, I can parasite that if you have minus five, so it would be 15. Yeah, I'm still having. And I've got two shots. Yeah, you like two boxes. So it's in total, maybe 10 max. Also, how to put ball not to die. You are already Jeg tror egentlig ballen står greit der han står, jeg. Og heksene gjør vel det samme, så vi bare camper fullt, jeg. Så vi tar de sist. Han her. Går 7 på grunn av Infernal. Som jeg har. Som det blir riktig. Nei, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ja, det er riktig. Og så Ball Not Die. De ser fortsatt ikke stealth. Thorn kommer seg ikke dit. Så det blir jo lipe han til døde med to striders uten Nemo uaktuelt. Innenfor. Og så baby Tartarus. Ja, han bare, ja. Because the long game against Spike One is just for game three, just the better. Da får jeg en til, så sier jeg. Really? Yeah. Is it hard? Yeah. Okay. The ghosts can. Yeah, but they have it. I make sure that they die. Took the weight. Took the pistol. Took the pistol on the right. Okay. Let's start. I don't have a paint anything, which I think. Yeah.
I start with the defiler. Yeah. Yeah. Mechanics show. Yeah. Defiler. Nice. Yeah. It's great that you guys. Sorry, I fart on through 9, of course. Did you, I need 7s to hit. Okay. I'm not in CTF. So, I think the way we kill 12, or 10, 7, 8 to kill. I will move not this one. Yeah. Or six. No. Those three have this one. Corrosion. Corrosion on all of them. No. He's not the hero of his people. It's probably, I'm not going to lie, like, I think Ryze is fucked, but who knows? Yeah. Then we're going to charge. She has shadow bite? Yes. Shadow bite. The minus is 2. Yeah, like your hand. Yep. Yeah. Miss? Yep. So I think it's good to start this. First, which is my five. Yep. Du ser han oppe på den linja der, gjør du ikke? Jo, det blir det, ja. Men jeg vil ikke ut på noen. Ja. Ja. Sånn, jeg har på gamen, altså. Nei. Bostad. Ja. Lips. You did. So bad. Yeah. So first one. Pretty much what I was worried about. I was just thinking. Oh yes. Nine. Oh yeah. Oh shit. Oh, five to top. Yeah. Oh, what a change. Tough. Some 9 or 11 different ones, I guess. How 13? Bane's out deadly, visste du det? Ja, jeg får bedre deadly. Du har misset det, ja, tror jeg. Det derfor listen så bra. Det ikke noe med noe annet å gjøre. Så power 14 nå. Han har skottet på han. Jep. Så han skottet på han. Jep. Jep. Lips. Jep. 14. Lips der. Hvor skade? Ja. Og så hovedfyren tøff. Og ja, var han innenfor? Har han 2 skade til, eller? Nei. Nei. Allocate med reposition eller noe sånt. Noe med reposition. Ja, det gjør det spennende. Let's go. I think any stuff. So the big one is here. I will get that. I forgot to position my RPG. Yeah, förlåt. Jag glömde allokera också. Sure. Det kanske är första ord. Nej, kör på. Men minns du har tänkt att vinna? Nej, det blir nog inte. Då är det gud. Då får du göra vad du vill. I got 3 when they were here. It's gonna be some way to kill. And that way. Yeah. Sure. Those 3. Yeah. Yeah. These 2. I don't know. First one, second one, and they are crowded. Yep. Yep.
Båste på träffa Benjamin. Han här? Yep. Ja, så han är 12 plus 4 så 16. Ja. Ja. Trevligt. Ja. Nej. Nej. Och så chefen. Han boxar. Ja, okej. Okay. Andra skottet. Ser honom i glipan där eller? Jag tror min light står i vägen. Men minst du ska skjuta på lighten min. Och på han. Yeah, but you were blocking yourself. Nej, inte på grund av lighten. Nej. Ja, men du kryssar. Jag syns du ser som du kryssar din egna. Men Nah. That's what you mean, you're again? No. We're over night. Oh, yeah. Can we talk? Can we judge ball? Yeah. Okay, so I hit. Judge. Power is 12 and 14, so equal. How many judges are there? 12. Judge. Yeah. Mikael. Mikael. So, who is this judge that everybody keeps judging about? Hey, Pausen. Yeah. Yeah, pause. Okay. Snack till so, den försöker dra längre sig till den. Okay. Det finns en glipa här. Jag kan gissa där det är nog kört, men... Nej, det är glipan där, men den är striden här. Okay. Yes. Carry on. Okay. Talk me again. I'll remember this later. I'm going to say it. No range, exact. Yeah. Never mind. Lite här. Så, så det är han och sen är det hästen, tänker jag. Ja. Så, lite så. Medling på hästen. Ja, en. Ja. Och tappar. Så. Hvis du ruller sånn, så vinner du. Hva sa du? Hvis du ruller alle de terningene, så vinner du. Ja. Nei, han gjør aldri ikke mye skadet, så hvem står på for... ...vikt tid, da. Ja.
from himself. Thorn, be annoying. Can I control Thorn? What's my plan? Han trygget din engine, eller? Nei, du klarte ikke å gjøre noe skade på din. Nei. Hva er min winning condition her da? Jeg kan få en her. Og så kan jeg få en her. Og da vinner jeg. Så da det det vi satser på da. Så da trenger jeg å drepe den. Ok. Infernal er kanskje ikke noe å ha, nei. Så da tar jeg på 9. Og så må jeg huske å conteste der når game er over, så taper jeg ved et uheld, sånn som jeg har gjort av og til. Jeg får gå på Arkham-knøringen der. Ballen contester for han en solo. Ok. Han er en... Han er en solo-attachment, tror jeg. Litt sånn som at attachmentene til... til Nemo 3 contester. Ok. Så ikke Infernal. De er faktisk en unit, Nemo 3. Men han er en solo, bare. Jeg kan dobbeltsjekke for det. Jo, ja. Ja, men ja, han burde contester. Ja, hvis ikke, så finner jeg på et land. Ok, så jeg trenger å drepe den, den og den. Og så er det omgjør riktig. Så jeg må gå en hex først, Infernal, og så må jeg løpe den. Og så går jeg en hex til, og da kan jeg likevel bare sette... Nei, vi må bli det. Så vi booster en Curse of Shadows. Og så allokerer vi 2. Til han. Han trenger egentlig ikke 2, han kan få en brain. Da kan vi cycle Infernal i tilfelle vi kan ha en Warden Modern Killer in the face. Seems unlikely though. Out of 7. Jeg må også drepe Arms. Men charge-wise så har jeg vel... Vi er innenfor der. Vi er innenfor der. Han har Arcane Shield, ikke sant? Ja, perfectly fine. Men jeg har en jack in, plus curve, plus... Så hvis jeg får death shield her, da hadde jeg ikke lyst til å gjøre. Tartaren engager 12, det er ikke nok. Så da må de nesten gå først, da. Hard thinking over here. Nei, vi går en hex, og så gjør vi det enkleste først. Infernal på den. Den løper. Neste heksen aktiverer. Boost av Curse of Shadows. Jeg har ikke fukket opp en sånn, jeg. Bare ble nervøs, jeg. Og så står jeg en fot. Så boost av. Flex. Give me the good stuff. I'm gonna try. 8 to kill, now 5 numbers. Yep.
Er det noen måte å connecte på her? Det blir mer mening enn det jeg holder på med. Tre der. Han ute. Kan han apply et sted som gir mening? Nei, vi må bare rådogge han I rumpa, liksom. Jeg kan jo worst case, nei, det går ikke. Nei, vi begynner med den her, vi også får bare se hvordan det går. Nei, vi begynner med hestene, tenker jeg. Han går dit. Han går dit. Ja, det ble fireman, whatever. We're gonna get it. We're gonna get there. Der det til han med mountain. Bommer, andre med mountain. Treffer, halv tolv. Så han gjør. Første I rumpa treffer halv tretten. Og du 20. 22. Ja, altså minus 2. 20. Så offsen. En. Takk. En ting. Ja, ja. Men det gir ikke så bra. Jeg tror det faktisk står sånn at vi kan gjøre sånn 60 jarle play. Sånn at jeg kan charge og stå sånn, sånn at jeg alltid har en lille mini. I learned this from the master. Og han er bare ut av veien. Så kjører vi disse Banes-idiotene. Charge. Skal vi se, det var der han skulle få sitte av og gjøre. Charge. Charge. Ser du etter noe? Han bare sånn at han begynner innenfor 3. Så da vi nede til 18. Begynner herfra. Treffer. 4-4. Neste. Hvem på small location? Nei, sant det. Jeg bare så vant til å rulle masse terninger. Her er det. 12. Ok, this unit. 3. Åtte. Hvordan ser det ut? Så den skal jo putte oss mellom på første gang, I guess. Gikk det så der, eller? Ja, jeg gikk sånn. Ja. Ja. Du må se det into one of the fitted ones. One of the fitted ones, yeah. Guys, Nå må jeg bare passe på at de har nok units også, så de uniten igjen. Så de må ende innenfor. Og så må jeg kontest der. Så da tror jeg vi setter 2 på Arlen og 3 på den tingen. One movement. Next victory. Reading 3 or minus death speed. Fuck up. Vengeance. Also, I have Jack in here. Yeah, it's just move 3. Ikke inferno machine, for I want to cycle. Men han kan antake det for han. Så vi får 2 par. Han ikke så tank her, han. 12-16. Ja, nei, vi må bare drepe Arlen også og være med på. Han må jo dø, liksom. Jeg begynner med mountain på han, da. Treffer. Ja, på 12, så 4. På Arlen.
6. 6, strada. Treffer. Power football. Ja. Et strada til. Treffer. Mount i rumpa. Treffer. Og 4. 5 igjen. En mount til. Kommer et sverd. Treffer off 3. Ja. Så sverd også mount. Treffer off 4, så 3. Et sverd. Off 3. 6 i tårn. En mount forfra. Treffer free dark movement. Off 4, så 5 til. De repositioner inn i zonen igjen. Og så contestet jeg den, og så det over. Ja, så må jeg sette en jack her, ikke sant? Ja, så jack her. Og så løper han der. Ja, han fyrer ikke han. Jeg bare løper han. Vem? Du gøy? Mm? Bra spill, da. Takk, takk. Ja, jeg trodde strongmanen kunne overleve der. Jeg har veldig sånn her nå. Hva sa du? Altså... Det kanskje fint play. Altså, jeg kanskje måtte byte. Skal vi regne ut? Jeg fikk 4 hester, ikke sant? Altså, første problemet var at jeg fikk inn en bein. Det gjorde det kjempelett for meg, for da slapp jeg å committe engine først, for da kunne hestene komme inn med han lille beinen. Så kanskje godt for et missile play på han eller noe sånt, hvis du hadde fått muligheten. Ellers så var det jo de to du covering fire, og døde jo, gjorde du ikke? Nei, det var... Jo, men visst. Ja, det var ju bara han kvar. Ja, ja, ja. Och så var det en covering fire som gått på hans. Ja, visst. Så kanske du har ju sett att han så det hade varit bättre. Då blev order activation jättevanskligt för mig. Och så med damage wise då så är det off 3 de, ikke sant? Du har 18. De er 15. 15 opp til 19. Det er ofte minus 4 på vålen. Hva? Off 3 på charge. Off 3 var det bare, ja. Så de gjør 8 hver eller noe sånt. 7,5 eller det? Er det ikke noe sånt? 10,5 average. Så 7... 14... Altså det blir 7 ganger 4 matte, kanskje. Det er kraftig. Ja, det er kraftig. Også engine med 3 attacks. Men så er det sånn samtidig, hvis du dreper engine på det playet, så er det over for meg. Så kanskje du fiter hvis du ikke dreper han, og ikke fiter hvis du holder han her i livet. Men det går ikke, for hele måske legge TA. Ja, sant, det går ikke det. Men jeg burde noe til, sånn. Du kan gå Striders først. Du kan se første damage roll, altså. Nei, det er vanskelig. Ja. Men du skal ikke drepe han average med en vertical. Gamle objektivet, så dreper han. Before you win, yeah. Nice, good job. Har du den og sjekker ut når du klar? Ja. Yeah. Jeg tok bilnøkkelene, så ikke du blir stresset av at de borte. Ja. Yeah. Ja, Olav, hard life. Litt så. Nei, mistanget er fint, tror jeg. Ja, det er veldig lett å fite for tidlig mot toppen. Han fikk da way for det sent. Wow, dull. Jeg fikk Stormwall tur 2. Ja, nei, det... Men det var sånn, det ble dicey da. Jeg drepte han med siste skuddet herfra. Ja, med en voksmarginal. Men bare, ja, det var... Ja. Det var fitte året da, for å si det sånn. Men still da, om den overlever, har du så mye å si, han ryker neste tur. Ja, ja, men du får jo repairs opp med field mechanics, og så får du feet da. Ja, det er sant. Men så er det samme, engine overlever på 6 bokser etter alfa, skytealfa, ikke sant? Plutselig så er den død, og da er det hvertfall over. Så det er sånn, det er dice i begge retninger akkurat her. Det var sånn, så var den der, også den der, også var game over. Ja. Rage Engine committet på Solvo. Ja, jeg har 6 bokser igjen. Det var ikke noe mer å gjøre. Objektiv og Arlen. Ja, objektiv og Arlen. Det var en. For jeg har ikke vurdert det før. Kan du bare sette en base med Aggregor? Ja, men jeg kan ikke sette Aggregor her oppe. Vet du ikke, jeg er chicken og har han her, ja. Altså, Aggregor har jo stått, eller kan ikke røre kula, liksom? Kanskje ikke. Nei.
Den eneste risikoen du løper er at den blir TK unna, slik at det du trodde hadde stjålet ikke av det. Ja. Men da kommitter du opp til tårn, og da må du kommitte fint. Ja. Jeg kan godt hende at jeg bare skal anstelt, ja. Så occupation. Nei, det skal jeg ikke. Best list in the game. Ja, men. Alltså jag höll med innan jag mötte den. Ja. Vi går ju att spela nu, men vi fan är för kvarta. Och jag har så vitt spilt den. Va? Jag har så vitt spilt den I lista. Jag har spilt den för första gången på fredag. Ja, men good jobs. Well played. Får jeg sånn Iron Arena poeng, ikke? Jeg får 10, tror jeg. 5 poeng for solo. Så vi går og cash out, altså. Men jeg fikk noen premie for å bli 5, da. Nei, jeg sa jo at du ikke fikk noen premie. Så trist, altså. Du får premie på topp 3, Nikolas. Men det jo master, det 64 masterdeling, da. Og så det premieutdeling I hardcore, hvor det 4 deltagere. Det var bare én premie I hardcore, det var den som vant. Ok, da. There are no second places. Guy, det min invitation, altså. What happened? Jeg hadde håpet jeg skulle møte han, ja, men... Det hadde jeg også håpet på, det hadde bare vært en K-poken. Så, du vann da. Ja, Daniel Mista Junior og Stormwater på 2. You don't want that to happen. Nei. Thorn, han allokerte til en charger, for han sa at han skulle TK til en charger opp og gjøre work eller noe her nå. Så du Junior på 0 etter Arcane Shield, kastet ikke på Thorn Angle, så det var bolt to the face. Spinning of the good old Arcane Bolt. Dør han til en bolt to the face? Ja, tur den. Tur. Ja. Jeg tror min hele to-liste bedre I Mirror, fordi Strider skyter så bra. Så veldig lett for meg å isolere Iron Cloud og Thorn og sånne ting. Og hvis han prøver å pushe Storm Cloud, så Jakes utsatt. Så jeg tror min liste der. Og jeg ikke komfortabel med Striker eller Hele 3, for jeg har ikke spilt det. Og jeg vet at Hele 2 mot Hele 3 good, fordi jeg kan podde og lipe med Strider og Firefly. Jeg holder med at man dropper Hele 2 mot Hele 3. Ja, så jeg tenkte worst case for meg å få Hele 2 Mirror, og det fikk jeg, og det gikk jeg. Føltes mer safe ut enn å spille Striker, kanskje, og komme inn I Hele 3, og så ikke helt vite hva jeg skal gjøre. Så... Og Hele 2 med Strider inn I Hele 3 føles veldig bra. Ja, så må det være riktig. Nå jeg utslitt. Kan jeg gå og legge meg en ordning? Ja. Du har brukt så lang tid at du får ikke lagt deg så lenge. Jeg har jo vært på rommet nå en snau time ut. Forskjell. Har ikke jeg på en av matchupene dine, og jeg bare vinner sånn? Nei, jeg fikk jo gjort akkurat sånn. Men han var sånn, plutselig så hadde han en play hvor bare Thorn var på ballen, jeg bare, går det her liksom? Det en kula Thorn er jævlig mye. Ja, ja. Du kampet jo fullt også. Ja, jeg var chicken fuck liksom, jeg var no chances, han feeder jeg bare, everybody get in there. Det din. Ja. Her går vi og sjekker oss ut, ja. Det lunsj nå med en gang, eller det ingen tid først? Nei, det ikke. Så begge to taper, og så klarer vi igjen. Eller hva, Jarle? Begge taper, og så drar vi igjen. Teleport for 2. Ja, hvis vi tapper game 2, så drar vi. Jeg bare håper jeg enten vinner eller resten, eller tapper neste. Så ikke vi støkk I sånn bergene eller fisk. Så fort jeg tapper, så jeg ferdig. Liksom. Jeg gidder ikke spille på noe å vinne. Så... Ja. Jeg fikk noen control points, det det viktigste. 15. 1 unit med Banesish, og 15, så 30. 30 fikk jeg. Du tar 69, ja. Ja. Yeah. 30. 30. Du får få Chris Davis neste da, kan du kjøre Banes inn I Tarsup. Det gøy, eller? Det gøy for deg. Ja, det gøy, eller? Det bør I hvert fall være det. Ja, det bør det. Men jeg fucker opp. I går så spilte jeg mot Conversion, så jeg fikk jeg 2 hester til etter counter charges, fordi det var hard å ikke være retard. Jeg drev og målte countercharge på minen, og så bare løp jeg rett inn I Jack countercharge. Da følte jeg meg smart. Ja. Men, Jarle, jeg gjorde en dream I går. Charger Jacken hans.
Første fokus, ikke noe crit, dårlig damage. Ikke noe crit, dårlig damage. Ikke noe crit, dårlig damage. Crit, damage. Crit, damage. Crit, damage. Hit, kill. Crit treden på Desecrator, det tre crits uboost apparat. Og bare drept en Jack, liksom. Casually dreper en Jack, det fint, da. Han har sjokk I små hardt, liksom. Skal jeg rapportere litt? Thank you. Hey, let's do some great assassination. Boring without assassination. So he has defense 17 now. Yes. Yeah, I know. Nobody said it would be awesome. Yeah, this is the terrain is really bad for me. I had to do this, and the scenario is bad, the terrain is bad. If I have a look at this, it's good for you, I think. It's if you look at like the other one, you've only got four. Yeah, it's just because you've got a bunch of money. Yeah, I have over time. So, yeah. I'm not going to allocate anything. I'm going to activate. No, I think you are. I'm in the backup.
I think you are making it. I will take the laser. But like possibly like I think it's fine. Then I move. I don't see then I do it differently. So did I put news by him? Yes. I don't see. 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 I don't see
Whereas here was a bit But I can target, I can, with spray I can still kill him. Yes, if you can't see him, so you can target him. I can just target him, you can find okay. First one, second one, first one. Yeah. Okay. Well, basically, I'm just thinking if I want to continue with this. I got 1 point. And it's on. I'm going to try to kill you next one. Okay. Yeah. I will activate them. They will move. This one will shoot the objective, damage hit of 8. Nothing. Two men see array. Of 6. There's room for them. No problem. It's fine. I want to do the 8. She put the parasite into the objective. She puts 2 venoms. Yeah, it's within 8. Yeah. So dice of 5. First, second, 6 damage. Then this guy will charge. Yeah. In the second, I want to fit also. Yeah, he will land somewhere around. Counterattack. Yeah. 5 damage. Another one. That's okay. He will. He's somehow. Charge it? Yeah. Okay. So, first attack dice. Yeah. Now it's minus dice. It just kills it. Still, it's not as obvious as it is. I first time played against Mitch at all, so. Yeah. It's not really bad for you. It's just. No. It's just troublesome. Yeah, it can knock you out and things like that. Yeah. Ghostfeed doesn't like to play it against a lot of models. It's the same with, for example, Kados that have like 60 in the Winter Guard. A lot of models, they are tough, they are pretty resilient to shooting. Yeah, this is what the Ghostfeed does. Yeah. But how it goes against, let's say, Coven or things like that? I played Coven twice. I shut down the Coven scenario play. Okay. Because they got. And he will kill any engine. He's magical, have 15 sustain attack. His weapon? Yes. So he will murder him if he gets too close. Yeah, but. And then he can teleport out. Yes. Yeah, I want him. Yeah, on the card. Yeah. So this is
this game will take a long time. I mean, this is what's left after I lost. I mean, three models. You know that? This game will last forever. Yeah, but this one is cool. This one can kill a I mean, any leech can kill it. So, two also. Yeah, the sustain attack is really nice. Because when you charge and just use two hits, you just roll up on top of that. And if it's a problem, then you feed and teleport back still. Yeah. And leech. And he can also kill quite a lot of. Yeah, but still, I mean. It's not really that much for you. It's just troublesome. Yeah. And you need to have played against it a few times. Yeah, to manage your clock correctly and manage your positioning correctly. Yeah. So and the other thing is and the other one are Vance and Colin, right? Yeah. But when I see it Polish meta, they don't see Kriegs at all, so I wonder. Which one is really funny? Oh yeah, he two and two. It doesn't matter. It's not really. No. I'm not gonna. It said our boys with no. I'm not gonna. Yeah, I'm looking for her. I played Scar, but she's. She doesn't. And nothing. She's very straightforward. Yeah. I mean, with double right engines, it's fun, but it's basically like you win just better against things that they're already good against. Yeah, it's like you win against people that have infantry and jacks, because if you don't have infantry and jacks, then you couldn't use the best option of the right engine, so the machine rights. Marcin dropuje, czy gramy dalej w ogóle? Ale chyba nie musisz się dzisiaj. Oh, we are deciding if we're going to play more, but yeah, we're gonna, you know, test more. Yeah, exactly. Okay. But you like Kriegs right now, I suppose. That's really shut down signal so much. It's not like Common was always really decent against Hilly. But now they're resilient, they've got first thermals. Like Wolof now, lost against Nico, he's been playing the list for 4 matches. Cool, Nico? Yeah. Okay. He swapped 2 Kriegs for like 2 weeks ago, and he took my list. Okay. And Wolof did some like, he did 2 late. But the issue is that he really troubles you. But if you play against Hayden 2 with the Coven, you always counterfeit, yeah? Yeah, I check you. But the thing is, and as well, you have Stell, and arm 20 on your riders. Shooting is like not really fun. And if you shoot a knight, they vengeance. Time to paint some lights. The lighters are sick. And is he with you on the team? Is this another team? Another, yeah. Okay. You have 2 Kriegs in the team? Yeah. So the other one is Ghost Lead and something else. Shade the 2. And the rest is Fist of Nerves? No. It should be. But the game is now in third place. I won by time. Time. Yeah. Okay.
There wasn't a lot of like things. This is a grind, and I have played it a few times. And Raphael hasn't played it. So you don't have Chris in Poland at all. Yeah. So he hasn't played it. He can't use 4-5 scenario because the engine is hopeless to kill when I kill his ghost. Now I know that I have to put the ghost really. I mean, they have to survive as long as possible. Yes. And I wonder if. And then 4 shots from them on Parasited and hit it minus 3. Yes, that works. So I took the pistol right. Yeah. So I can kill 4 of his ghosts and the pistol right. And then I know the engine is never going to die. Then the scenario is there for him. And I can just play on time nutrition. And I still have Hellfire, and I still can. We just saw each other. Bardzo podobne. Tu ma więcej pieniędzy. Bo bardziej jamuje. Ale to kurwa, to nie ma się tego grać. Ja polski kupcy nie rozwiązuję, nie rozwiązuję. Weźmiesz ten komputer.